Cyborg, de andre Titans er borte! Ja, det er ikke snakk om at de har glemt oss. Kanskje de ble spist opp av monstre? Monstre! Du godeste! Du godeste! Hva skal vi gjøre nå? Men Robin sa vi måtte opphøye alderen. Og vise at vi kan være voksne. Så la oss gjøre vår kjære avdøde venn Robin stolt ved å beskytte oss og tårnet fra monstrene. Ved å bli til voksne. Så hvordan beskytter voksne seg fra monstre? Med feller! Sinapphus, de gir meg så mye av lykkeligheten. Mjau. Jeg vet at du ikke liker det når jeg går ut av huset. Mjau. Jeg liker det heller ikke, Sinapphus. Men jeg var ute og kjøpte den frosne maten for en, og utenfor butikken fant jeg en boks med vakre skatter. Mjau. Flere pusevenner! Åh, du er en sinten, det er du. Ta det med ro, Sinapphus. Du vil alltid være min aller beste pusekatt. Kom, puser! Nå leker vi! Mjau, mjau, mjau! Enda flere måneder senere. Det er besøk! Det fyller meg med angst. Åh, det er bare vennene. Det har gått mye tid. Hei, vi ble bekymret for deg, Star. Kom hjem med oss. Åh, nei, det kunne jeg ikke gjøre. Jeg trenger min egen plass for å passe på de små babyene mine. Jeg hadde nesten glemt det. Det er en nam-nam-tid. Unnskyld meg, venner, men jeg må forberede maten deres. Vi får vel minne dem på hvor de hører hjemme. Vi må mose de kriminelle kjeltringene ned i gjørma der de hører hjemme! Sånn skal vi låte, Star! Tight! Dette er privat eiendom! Vi spiste bare iskrem, jo! Stille, din kjeltring! Neste gang vil dere kanskje tenke dere om før dere oppfører dere som normale folk. Hei, hva om du og jeg stikker fra disse ispinnene her og finner et sted der det er litt mer spennende? Åh, sjef! Yo, Star! Hva har du der, da? Ingenting. Vent litt. Du prøver vel ikke å bli venn med en ting igjen, eller? Åh, nei. Dette er en bevisgjenstand som vi kan bruke for å felle hive. Den kan gi krekene mange år i fengsel. Pakt med og merk den! Nei! Ellers takk. Takk. Jeg tar vare på den, men ellers mange takk. Sikker på at du ikke... Ellers mange takk! God morgen, Titans venner! Jeg har den beste nyheten! Jeg har bestemt meg for å sette rekorden. Faktisk har jeg begynt allerede. Hvilken rekord? Kan du ikke se det? Hva da? Jeg skal sette rekord i lengste fingernegler noensinne! Det er så unaturlig! Jeg har aldri mine levedager sett på maken! Star, det vil ta år før du har fått like lange fingernegler som det der! Ja! Den fyren der har jo brukt 50 år på sine! Tid er vesentlig, for jeg går inn for den oppgaven av hele mitt hjerte! Hvorfor har du valgt noe så ekkelt, da? Så jeg kan være spesiell? Kunne du ikke valgt å sette en lettere rekord? Som verdens mest sympatiske Teen Titan? Tusen takk, Raven. Men jeg har bestemt meg. Jeg skal aldri gi det opp. Samme hva vi